Hva har Jakob Oftebro, Katarina Flatland, Charlotte Torstvedt, Thomas Numme og Fabian Stang til felles? De er alle suksessrike kjendisbarn. Men utrolig nok så er det ikke alle kjendisbarn det går like bra med. Emilie Skolmen. Nei, for selv om forskning viser at kjendisbarn har over 10.000 ganger så stor sjanse for å bli kjendiser som vanlige barn, også kjent som barn, så er det dessverre likevel noen som faller utenfor. Jeg har tatt meg tid til å møte et av dem. Se, det var fint. Så var vi ferdige med applausen. Den elleville Stavanger-komikeren Per Inge Torkelsen har siden 80-tallet vært en av Norges aller største kjendiser. Likevel er det få som husker at han i 1991 fikk datteren Frida. Alle ventet at Frida skulle følge i farens kjendisfotspor, men slik ble det ikke. Jeg dro for å finne Frida Torkelsen, som i dag lever et helt vanlig A-4-liv. Hun jobber i statens lånekasse som telefonkonsulent. Ja, det er alt du skal gjøre. Altså, innen denne lille kalde bås, så sitter Frida hver dag fra 8 til 4 og rett og slett jobber. Ja. Så jeg skal nå prøve å finne ut av hva som gikk galt med Frida. Emilie. Hyggelig. Hyggelig, Frida. Hyggelig. Ja, hei. Hei. Hvordan er det, Frida, som kjendisbarn, å ha en så vanlig jobb? Jeg trives veldig godt. Jeg synes det er en veldig kjekk plass å jobbe. Jeg synes det er veldig bra med både kolleger og arbeidsoppgaver. Frida prater og prater og prater. Hun prøver å overbevise meg om at hun er fornøyd med den anonyme tilværelsen. Men bak fasaden kan jeg skimte en dyp sorg over en tapt kjendisbarndom. Grünerløkka, Oslo. Jeg har tatt med Frida hit for å møte et av Norges mest suksessrike kjendisbarn, Jakob Skøyen. Jakob har fotfulgt sin kjendismamma Hege Skøyen gjennom hele livet. Premierer, intervjuer, Jakob, han er alltid til stede. Og han har sterke meninger om Fridas mislykkede liv som kjendisbarn. Jeg må helt ærlig si at jeg er egentlig litt skuffet, altså. Rett og slett på vegne av egentlig hele gjengen, altså kjendisbarn generelt. Det er ikke så mye som skal til. Det er bare å være til stede på hjemme hos reportasjer. Det er å gå på, bli med på rød løpe på premierer. Få foreldre til å ringe og kreve at man får roller, sånn som Olsenmann junior, som var Hege som skaffet meg det. Sånn kunne jo Peri da skaffet deg. Du kunne vært Valborg, ikke sant? Så kunne vi sitte her nå og mimre. Men i stedet så sitter vi sånn her da. Altså, jeg tenker ikke helt på det på samme måten, da. Nei, og det synes jeg er jævlig rart, for å være helt ærlig. Men til tross for at Jakob er skuffet over Frida, er han likevel villig til å hjelpe henne. Som kjendis vet han hva som skal til. Det er aldri for sent å begynne fra scratch, og gå virkelig ned på det som er det første skrittet, da. Som er å henge med kjendiser. Og nettopp derfor så har Jakob sagt seg villig til å holde deg i hånden, her på Grünerløkka. Okay. I en time. Her nå. Det er lov å håpe, men vi kan enda ikke vite sikkert om Frida Torkelsen blir kjendis. Men en ting som er sikkert, det er at jeg i hvert fall har gjort min gode gjerning for i år. Du er litt klam i hånden. Er du nervøs, eller? Nå er jeg stresset for.